Dette er en Berner vi selger i vår butikk. Det er den aller feteste hjelmen vi har, og jeg har den selv. Kjøpte den i sommer. Bruker den til fallskjerm og ski. Jeg har allerede 10 fallskjerm opp med denne hjelmen, fra over 10 000 fot. Grunnen til at jeg bruker den til fallskjerm, er fordi den ikke har brem. Brem er noe du ikke vil ha når du hopper i fallskjerm. Da vil vinden ta tak i hjelmen og løfte hjelmen bakover. Om vinteren så bruker jeg denne til ski. Det er bare fordi jeg synes den er utrolig fet. Den fungerer til alt, og jeg bruker den også til sykkel om sommeren, samt longboard.